Costa i rollen som tilrettelegger. Også Karadas stiger til værs og header inn 1-0 til Brann. Nordfjordingens sjette seriemål denne sesongen kommer etter bare 6 minutter spilt. 11 minutter etter hvilen, Markus Bakke ser på Asa Karadas. 3-0 til Brann. Nå trenger Rødtrøyene bare ett mål til for å innta sølvplassen. Det var spissene som sendte Bergen til himmels og Brann til sølv. Nå kommer den. Fakiri kommer til dødlinja. Innlegget er bra. Karadas!